Varsågod! Nordtun, Hjelmeset, klar! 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 Kör! Ja, bra Nordtun! Hjelmeset, hva du driver med nå? Oj, har du hørt det? Bra Nordtun! Hjelmeset, hva du driver med? Tenk som déjà vu fra barneskolen. Og da at jeg tenker så lyst til å strikke. Det bør være anbefale deg, Petter. Ta helt bort hver gang. Fullføre løypa. Kommer tilbake der igjen, ja. Så kommer jeg innpå igjen. Akkurat. Å, så fin! Nå var det søt! Det var egentlig ganske deilig. Jeg preis litt på Eira. Kjem ned skoene med meg i bildet. Ja, men det er nesten bare jordet til deg som tar et hvert mellom på. Skal få sånn børste i vinter, du, Ernst. Jeg bruker hele vinter. Jeg har kanskje hatt vinter. Sånn, ja. Det er morsomt det, altså. Det er bra når man står sånn med det på sangstolen. Ja, det er fint. Vi stiller opp her, gutter. Det er alltid sånn. Hver gang jeg har dame framfor meg, står jeg ned og så knyter jeg skoene. Det er alltid sånn. Sitt. Sånn, ja, bra. Og så litt opp med hodet. Der, ja. Oj, det blir jo skamme. Det blir interessant. Jeg skal ha Prada-veske. Skal du se deg selv? Så har tross at det er speil. Ja. Så la han få se seg selv. Ja, han har det. Hold fint nå, hold fint. Ja, ja. Ja. Så vet du. Utrolig hva han kan sminke hjem med folk. Hva så du i speil? Ja, det Bippetang. Hva meg sa han med at jeg visste det? Hva faen er det? Jeg skal ikke si hva det er Petter bruker han til. Det er jo selvsagt at du alltid tar det oppover. Se på hendene hennes nå. Få se. Masse møkk under nå. Er du veldig guttejente da? Hadde vi... Nei. Er det mulig å få en ordentlig jente inn? Lans!